Kom og se! Kom og se alle søte småkryp i hagen! Her er han! Apollo! Mirakelgresshoppen! Oh. Er det noe galt, Jes Majestet? Jeg skulle ønske jeg bare var et vanlig insekt noen ganger. Unnskyld, jeg mente ikke å skremme dem, deres høyhet. Fra den fantastiske fantasien til Antoon Crings. Jeg blir snart kronet, jeg blir dronning over bikuben. Og produsentene av Den lille prinsen. Vi slår til i kveld. Så der er de, deres majestet. Kommer på kino. Har noen sett dronningen? Jeg er den nye dronningen deres, inntil videre. Den hva? Apollo. Marguerite. Fortsett å jobbe! Hun tømmer dem for alle ressurser. Kuben kommer til å dø. Hagen også. Det blir verdens undergang. Kom igjen! Vi må redde dronningen. Haha! Til bikuben! Det måtte en fremmed til. Apollo! For en gæren gresshoppe! For å få dem til å skjønne. Tiltalforsterkninger! Vi skal vise dem hva vi er laget av. Hvor modige de kunne være. Småkrypenes magiske hage. Da får vi gjøre på den vanskelige måten. Kommer på kino. Nei!